Det var utrolig godt å sitte her og bare høre hvordan sangen tok tak når vi begynte på en fellessang. Da tenkte jeg, her er jeg bodde, eller da følte jeg meg her jeg hjemme. Og for en her som er samlet her, en vitne her, en sang her. Det var mektig. Og tusen takk av Bjerkreim, sangkammerater, for utrolig flotte sang. Jeg heter Sølve Salte. Jeg er gift med, som amerikanerne har sagt, my beautiful wife, sitting here. Vi er så heldige at vi har 8 unger i alderen 3-17 år. Jeg driver gard ut forbi Klepp med melkeky og høne. Jeg er utdannet teolog og prest til å jobbe som det, for nå er det vel snart 18 år siden, eller ganske lenge siden. Vi har også 2 unger som går på Tryggheim skole. Så vi er også veldig takknemlige for at vi har Tryggheim her. Ja, vi var nå fra en god vega siden på elevfest for 8. trinnet. Og da sa jeg det til Hege etterpå. Altså, tenk så flott, her kan vi være på elevfest der bandet er lærere, og en av de første sangene vi står og synger i lag på elevfest, det er «Gi meg Jesus, bare Jesus». Det er et privilegie å kunne ha et sånt skolealternativ og en sånn mulighet for oss, så det er vi glade for. Vi fikk dessverre ikke være med her på første økt og høre Jon Hardang, for vi har vært i konfirmasjon i dag. Så vi kommer rett ifra konfirmasjon, og jeg måtte en rask tur innom fjoset, for en kviga hadde kalva, og avløseren visste ikke hvordan han skulle få den på roboten. Og han fant heller ikke ut hvem som hadde kalva. Men det ordnet seg. Så nå er vi her, og jeg fikk også tid til en kjappe dusj. Jeg vil bare gi en liten anerkjennelse til Jon Hardang. Jeg kjenner ikke deg hvis du skulle være her personlig. Men du har for meg vært en mild og myndig og kunnskapsrik hørtestemme. Jeg kan huske deg siden jeg var 20 år, men det er sikkert jeg som husker deg lenge før det. Og jeg husker som 20-åring eller 21-åring så var jeg ungdomsarbeider på Lye et par år. Og på den tiden så var det populært med talekassetter. Og der var det populært med talekassetter av Jon Hardang og Ola Bjorland. Så det var gjennom mitt første møte med Jon Hardang. Jeg skulle gjerne ha hørt deg, men det fikk jeg ikke anledning til i dag. Denne talen som jeg skal ha nå, den har sin begynnelse helt tidlig på 2000-tallet. Jeg var student på Misjonshøgskolen i Stavanger. Jeg bodde i leilighet på Bryne, og en sene kveld så tok jeg toget hjem til Bryne. Og da ble jeg sittende på siden av 2 stykker fra Iran, og vi kom i snakk. Og det viste seg at de var kristne. Og de sa det at det er ingen problem å være kristen i Iran hvis du bare heller det for deg selv. Hvis du ikke deler troen din eller gjør det Jesus befaler deg i Bibelen. Men, sa de, men hvis du vil gjøre det Jesus befaler deg i Bibelen, hvis du forteller om det til andre, så får du store problemer. Og så fortsetter de med å si, mennesket i Norge kjenner ikke lenger Jesus som Herre. Det var noe de hadde på hjertet og la inn over meg. Mennesket i Norge kjenner ikke lenger Jesus som sin Herre. Og så fortsetter de, og vi vil be for deg at du skal få bli et sendebud til ditt eget folk og fortelle at Jesus er Herre. Jeg gikk av på togstasjonen på Bryne, tenkte ikke noe mer på denne togturen og denne samtalen, men cirka 6-7 år senere så begynte det å leve og brenne bibeltekster inni meg som handler nettopp om at Jesus er Herre. Og da tenker jeg at iranerne fikk bønnesvar. Og det er det budskapet jeg har lyst til å dele med dere i kveld. Litt for å prøve å se det store bildet. Det er jo alltid farlig å generalisere for mye, men
Jeg vil våge påstå at vi lever i en forfallstid når det gjelder gudsdyrkelse og kristenliv i Norge. Det kan godt være at mange av dere som sitter her i kveld er hederlige unntak. Men kristen-Norge sitt under ett er preget av lunkenhet, kraftløshet og umoral. Og grensene imellom Guds folk og verden er på så mange områder visket vekk. Bibelen sier at dere skal være hellige. Gud sier i Bibelen, dere skal være hellige fordi jeg er hellig. Samtidig med dette så er det mange av oss som lengter etter mer kraft og mer av Gud i våre personlige liv og i våre menigheter og forsamlinger. Men det kan virke som om himmelen er litt stengt for tiden. Har Gud forandret seg? Vil han ikke lenger kle sitt folk i kraft og la oss være lys og salt i verden? Vil ikke Gud lenger frelse de fortapte mennesker rundt om i vårt land? Hvis vi som kristenfolk erfarer en mangel på Guds kraft i vår liv, og en manglende innflytelse på verden rundt oss med vår tro, så skyldes det ikke det en forandring i Gud, for Bibelen sier at Gud i går og i dag, ja til evig tid, er den samme. Gud kan, og Gud vil. Jeg skal i kveld tale over det jeg tror er årsaken til at det er så mye oss og så lite Gud i dagens Kristen-Norge. Jeg tror at dette har sin årsak i at vi ikke lenger kjenner Jesus som vår Herre. Jeg er overbevist om at iranerne hadde gjort en korrekt observasjon. Kristenfolket og det norske folk kjenner ikke lenger Jesus som Herre. Og det første spørsmålet vi skal stille oss selv i kveld, det er, kjenner du Jesus som Herre? Jesus sier i Lukas 6, 46, «Hvorfor kaller dere meg Herre, Herre, og gjør ikke det jeg sier?» Hvorfor kaller dere meg Herre? Og så gjør dere ikke det jeg sier. Når vi stiller oss selv spørsmålet om Jesus er min og vår Herre, så er ikke det et teoretisk spørsmål der vi skal google oss frem til det riktige svaret på internett. Nei, det er et personlig spørsmål. For hvis vi bekjenner at Jesus er min Herre og vår Herre, da stiller vi oss selv i en posisjon av å være hans tjenere. Da er vi villige til å underordne oss hans herredømme. Å kjenne i Bibelen, det betyr langt mer enn teoretisk kunnskap. Det betyr å ha liv og fellesskap med. Så for oss så betyr det til å leve med Jesus som vår Herre. Ikke til å ha en teoretisk kunnskap om at Johan er Herre, han er universets Herre, men til å ha liv og fellesskap med Jesus som min Herre. Og da blir det jo straks mer personlig, for da blir spørsmålet til oss, får Jesus være Herre, sjef i mitt og ditt liv? Jeg tror vi kan be om vekkelse et helt liv, og vi kan synge lovsanger og salmer til krampo teg oss, og vi kan engasjere oss i kristent arbeid og gi blod, svett og tårer til Gud. Men hvis vi ikke lever med Jesus som Herre og kjenner han som Herre, så er jeg redd for at alt vår strev og vår innsats er forgjeves. For dere vet hva Jesus sier videre i Lukas 6, 46. Det skal vi nå sammen lese. Hvorfor kaller dere meg Herre, Herre, og gjør ikke det jeg sier? Den som kommer til meg og hører mine ord og gjør etter dem, hvem han ligner, skal jeg fortelle dere. Han er lik en mann som bygde et hus, og som gravde dypt og la grunnmuren på fjell. Da flommen kom, brøt elven mot huset, men kunne ikke rokke det, fordi det var godt bygd.
Men den som hører og ingenting gjør, han ligner en mann som la huset på bare bakken, uten grunnmur. Da elven brøt mot huset, falt det med en gang, og hele huset styrtet sammen. Jesus bruker lignelsen om de to husbyggerne for å stille opp to ulike måter å leve disippellivet ut på, leve kristenlivet på. De to husbyggerne har nok veldig mye felles. Vi kan starte der. Begge bygger et hus. Begge hører på Jesus sine ord. Og begge kaller Jesus for Herre og bekjenner at Jesus er Herre. Begge vil helt sikkert svare ja på spørsmål om de tror på Jesus og er hans etterfølgere. Og man kan tenke videre. Begge går på møte eller gudstjeneste, de ber sine bønner, synger sine sanger, og de leser sin Bibel. Men Jesus stiller frem en avgjørende forskjell på de to husbyggerne. Og denne forskjellen fører til to vidt forskjellige resultat. Det ene huset blir stående i møte med flommen eller stormen som et bilde på Guds dom, som en dag vil teste alle hus. Vil teste et hvert disippelskap, om det var ekte, om det er noe Gud anerkjenner. Det ene huset blir stående, mens det andre huset faller helt sammen. En får ord av Jesus om å være klok, den andre uforstandig. Det er et enten eller, det er nerver i denne lignelsen. Det er mye som står på spill. Og derfor er det viktig vi får tak på hva var denne forskjellen, som leder til to så vidt forskjellige resultat. Den ene hører Jesus sine ord, og gjør etter de, sier Jesus. Den andre bare hører. Men han må jo da må vi slutte ut ifra at han bare hører, og ikke gjør etter. At han hører Jesus sine ord. Og så gjør han imot det Jesus befaler og sier. Den avgjørende forskjellen var med andre ord at den ene disippelen hadde Jesus sitt ord som den høyeste autoriteten i livet. Og han innrettet livet sitt etter Jesus sine ord. Den andre, han bare hørte, og han var gitt seg selv en frihet til å leve imot det Jesus sa. Og denne lignelsen forteller oss også en grunnleggende ting, og det er at Jesus utøver sin autoritet som Herre gjennom sitt ord. Det er måten Jesus nå utøver herredømmet sitt på, det er ved sitt ord. Så hvis et menneske vil gå inn under Jesus sitt herredømme, så må han gå inn under ordet. Da må han legge sitt liv under ordet. Da blir det for dere som har murt en mur, da strakk han en målesnor før hvis den skulle mure en mur. Fra to hjørner så sto loddrett. Og så flyttet han hele veien den snoren oppover, sånn at den hele veien skulle være i vater. For vi vet alle, hvis du skal mure en høy mur, og gjøre det bare på augnamål, så vil du komme ut av kurs. Du trenger et fast punkt, så du kan innrette deg, se etter og rette opp det som kom ut av kurs. Og sånn er det også at Guds ord må være over vår liv. Jesus taler ikke her om å leve perfekt. Men han taler her om å ha en autoritet over livet. En målesnor. Noe vi innretter oss etter. Noe vi vender tilbake igjen hvis vi kommer ut av kurs til. Noe som står fast. Av dette så kan vi trekke følgende konklusjon. Guds ord må få være den høyeste autoriteten i livet til en kristen. Da og bare da bygger vi på fjell. Uten at Jesus får være Herre i ditt og mitt liv, så vil en dag våre hus rase sammen. Et kristenliv som forkaster Jesu autoritet, det er et byggeprosjekt som en dag vil rase. Dersom Herren ikke bygger huset,
arbeider bygningsmennene forgjeves. Det er en sannhet for en hver kristen, en hver menighet, at hvis det ikke er Gud får bygge huset, hvis det ikke er hans ord får være målesnoren, hvis det ikke han får være herre gjennom sitt ord, så er all kristen engasjement og aktivitet det forgjeves. Jeg vil våge å si at det er typisk for mange av oss kristne i dag at vi takker ja til Jesus som vår frelser. Vi vil ha tilgivelse for synd og vi vil ha håp om himmelen. Men så takker vi nei til Jesus som Herre. Vi vil leve og bestemme selv over vår egne liv. Og jeg tror vi kan være enige om her i kveld at det er Guds nåde alene som frelser oss. Og det er ved hans nåde alene at vi kan bli bevart til det evige liv. Men av og til så får jeg mest inntrykk av at vi kristne nå for tida får nåde til det meste. Kan vi få nåde og byggetillatelse til å bygge våre hus på sand? Hvordan spør Jesus om en sånn nåde? Kan vi få nåde til å forkaste Jesus som Herre og fortsatt være frelste? Kan vi få be Gud om nåde til å få lov til å leve i synd? Det aner meg at vi opererer til tide med et raust og egendefinert nådebegrep, som i realiteten gir oss ubegrenset frihet og gir Gud minimalt med makt og innflytelse over våre liv. Og eksempel på sånn som jeg synes å høre, det er for eksempel meninger og holdninger som dette. Er det ikke bare nåde? Kom ikke her og si at Gud krever noe. Eller nåde for meg er at Jesus alltid er der for å tjene meg og møte mine behov. Hvem er det som er i sentrum her? Eller nåde for meg er at jeg kan leve akkurat sånn som jeg til enhver tid har lyst, og gjennom alt vite at Gud er med meg og velsigner mine valg. Og det kan til og med gå så langt at vi kristne, vi bruker nåden og Jesus som en mur imot Guds vilje og herredømme over våre liv. Det er som om vi sier, Gud, la meg være i fred. Jeg er døypt, jeg er frelst, jeg er Jesus. Men livet og valget, de er mine. Altså, ligg unna. Jesus var Guds lam som kom for å bære verdens synd. Og han kom for å tjene og gi sitt eget liv som en løspenge for de mange. Men på den tredje dagen så skjedde det noe helt fantastisk. Da ble Jesus oppreist ifra de døde av Faderens veldige makt og kraft. Og herreveldet ble lagt på hans skuldre. Gud innsette Jesus som herre og hyrde for sitt folk. Og det vil si at hvis vi har tatt imot Jesus som frelser for våre synder, da tilhører vi han som kjøpte oss med sitt eget blod, og da skylder vi å leve for han som gikk i døden for oss. Når Jesus gikk rundt for snart 2000 år siden og kalte på mennesket, så sa han ikke sånn til Peter og Jakob og Johannes og de andre: Peter, vær så snill. Ta meg med i båten din i livet ditt. Jeg skal ikke mene mye, jeg skal ikke kreve mye, men la meg få bli med. Når Jesus sa, følg meg, Peter, så skal jeg gjøre deg en menneskefisker. Peter, gå min vei. Følg i mine fotspor, så skal ditt liv bli forandret. Og Jesus er den samme i dag. Han kaller oss til å være hans etterfølgere. Frelse og etterfølgelse henger sammen. Ingen av oss er frelste for å leve for seg selv, men vi er frelste og vi tilhører Kristus for å følge han. Gud har aldri kalt noen av oss til å leve som hyrdeløse sauer som springer våre egne veier i påvente av himmelen. Nei, vi har fått en hyrde og en herre som skal lede oss hele veien hjem.
Vi kan ikke velge Jesus som frelser og takke nei til han som Herre. Da bygger vi hus som ikke kan bli stående. Jeg vil tro at det er en sånn enighet blant oss her i kveld at ja, vi ønsker å ha Jesus som Herre i vår liv. Og det er jo et åndens verk i oss. Når vi blir frelst og tilgitt og blitt gjort til Guds barn, og den hellige ånd tar bolig i oss, så virker han den nye viljen i oss. Han virker viljen i oss til å ville leve etter Guds ord og vilje for oss. Og hvordan kan vi ha Jesus som Herre i våre liv? Da skal jeg gi tre punkter som jeg tror er avgjørende viktig. For det første, hvis vi skal leve med Jesus som Herre, så trenger vi å høre og gjøre etter Guds ord. Og det fantastiske med Bibelen, det er at den gir oss for det første kunnskap om hva Jesus har befalt. Her lærer vi Jesus sin vilje å kjenne som Herre. Her får vi de ordene som står fast for evig, som han har lagt ned over våre liv. Her finner vi målesnore. Så her finner vi kunnskapen om Jesus sin vilje som Herre. Den grunnleggende kunnskapen. Men det fantastiske med Bibelen er at den også gir oss kraft. Den gir oss kraft til å leve etter hans gode vilje. En gang for mange år siden jeg skulle tale over kraften i Guds ord, og forberedte meg. Om jeg var i bønn, eller om det var tanker som kom til mitt sinn, vet jeg ikke. Men jeg så for meg den forsamlingen jeg skulle tale til. At de kom kjørende i flotte biler, de hadde fine klær på seg. Men når de gikk ut av bilene, så var de radmagre. De var helt sånn sultefora, og bare det at de går over parkeringsplassen og inn og setter seg i stolen i møtesalen, det var en sånn kraftanstrengelse at de var helt utslittne og heivet til pusten når de hadde endelig kommet til å sette seg ned. Og for meg så ble det en liten sånn vekker. Er det sannheten om den åndelige situasjonen for mange av oss? At vi sultefora på Guds ord? At vi mangler den kraften i våre liv som kristne, fordi vi ikke får den ifra den kilden som kan gi oss det. Jesus sier i Matteus 4,4, mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som kommer fra Guds munn. Hva er det Jesus sier her? Jo, la oss ta et lite tankeeksperiment. Meg og Hege, vi er 8 unger. Tenk nå at vi alltid hadde nekta dem å få nok mat. De fikk aldri drikke den nødvendige mengden morsmelk. De fikk aldri nok grøt, nok skjeva, nok middag. Hvis vi hadde pint dem på maten, så hadde ikke de vokst opp til å bli de sterke og robuste mennene og kvinnene som de kan bli. For vi trenger det som er i brødskuffen og kjøleskapet for å få fysisk styrke, for å arbeide, for å være virksomme, for å utvikle oss. Jesus sier at det, på samme måte som det i kjøleskapet og brødskuffen er nødvendig for det fysiske liv, for mennesket lever ikke alene, men vi trenger på samme måte ordet fra Guds munn. Det er noe som er nødvendig for ditt og mitt liv. Skal vi som Abraham kunne vandre i tro, ja, så trenger vi å spise Guds ord. For troen kommer av det ord vi hører. Skal vi få lys over neste valg, så trenger vi å ha en åpen Bibel og ta til oss ordet fra Guds munn. For din lykt er et lys for mitt fot og en lys på min sti. Ja, nå snutter jeg om på det. Men Gud leder ved sitt ord. Skal vi kunne vekse til manns og kvinnes modenhet i Kristus? Ja, skal vi kunne leve et liv i ånden, et åndsfullt kristenliv, så trenger vi å fylle oss med det som gir ånd og liv. Når Jesus skulle fortelle noe av hemmeligheten med hvordan Gud virker i verden, så fortalte han lignelsen om såmannen som sår ut såkornet. Og Jesus forklarer såkornet. Det er Guds ord. Måten Gud forandrer verden på, det er ved sitt ord.
Der ordet fra Guds munn, der såkornet får rom og plass i hjertet. Der skapes det 30 og 60 og 90 og 100 fold. Der blir liv forandret, tanker forandret, handlinger forandret. Men nå er det vår ute. Hvis såkornet som vi bønder kjøper inn, hvis det skal skape forandring på kjelvene, jeg kunne ha 10 tonn med såkornet liggende hjemme i sekket. Men hvis det ikke ble plødd og horvet og lagt i jord, så skaptes det null forandring av det potensialet som ligger i såkornet. For det er kraft i såkornet. Men det må falle i jord, det må få ligge i jord. Og aldri har vi vel hatt mer Bibler i Norge, og mer mulighet for digitalt og visuelt og på hvilken måte å høre og få Bibelen inn. Men den må få berøre livet, den må få kontakt. Vi må spise ordet, den må få rom i hjertet vårt. For da skapes liv og forandring. Skal vi leve med Jesus som Herren, så trenger vi å være et folk som lever i ordet. Som spiser ordet for Guds munn. Som grunner på ordet. Som er villige til å fylle ordet. Herre, på ditt ord. På ditt ord så går jeg her. Så det er det første og det grunnleggende. Vi trenger å være et ordets folk. Et bibellesende folk. Et folk som underordner oss Jesus sin autoritet i ordet. For det andre, hvis vi skal leve med Jesus som Herre, så trenger vi å være et folk og enkeltmenneske som søker Guds rike først. Jesus sier i Matteus 6, 33, «Søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal dere få alt det andre i tillegg.» Vet du hva, jeg er frimodig til å dele dette, og dette er radikalt. Å søke Guds rike først med vår liv, det fører til radikale, annerledes liv. Jeg er frimodig til å dele dette, ikke fordi at mitt liv er det beste vitnesbyrdet om det, men fordi jeg er overbevist om at det er sant. At det er noe Jesus har befalt oss som kristenfolk. At han vil dette og har behag i dette. Mitt folk, søk mitt rike først. Dette er grunnleggende. Vi må la Gud få være Gud. En god tredjeplass eller en sterk andreplass, det er heller ikke for kongenes konge. Han må få lov å ha førsteplassen i ditt og mitt liv. Hva vil du, Herre? Jeg har gjort dette selv feil så mange ganger. For vi er kristne og vi er mennesker, vi kan være flinke til å legge planer. Og det er godt å ha en god plan, ikke misforstå meg, og vi skal planlegge. Men mange ganger så tror jeg at vi planlegger dagen, vego, semesteret, året. Av og til har vi liksom den store planen for livet, uten at vi for alvor har spurt Jesus, Herre, hva vil du? Hva vil du med mitt liv? Hva vil du med denne dagen? Hva vil du, Herre? Og så er det sånn, det er jo veldig dumt når vi spiker våre egne planer uten å spørre Gud om hva han vil. Så når planen er lagt, så kobler vi gjerne inn fromheten, og så ber vi om Guds velsignelse over våre planer. Men er det sånn vi prøver å leve med Jesus, så er det ikke løy om kristenlivet et liv med mye stengte dører og frustrasjon. For Jesus lar seg ikke bruke som en ressursbank for mine og dine planer og drømmer. Men han har en plan for ditt og mitt liv. Han kaller oss til å fylle han inn i disse ferdiglagte gjerningene, inn i hans planer. Og da kan vi ha frimodighet om en åpen himmel og Guds ressurser til å gjennomføre hans planer. Å leve med Jesus som Herre og søke hans rike først, det handler jo grunnleggende om å be. Det er ikke sånn at vi bare kan brette opp armene og si, nå skal jeg virkelig gjøre Jesus til Herre. Det vil garantert ikke gå godt i lengden. Men hvis vi skal få lov til å be, Jesus, bli du Herre i mitt liv. Jesus, rens meg og
Steng døra, åpne døra, ta du vekk de tingene som du ikke har behag i. Beskjær meg, Jesus. Jesus, skap den nye viljen i meg. Gi meg en stødig ånd, Herre. Tilgi meg. Så ønsker Jesus å svare på sånne bønner. Han ønsker både å rense, beskjære og helge seg selv til Herre i våre liv. For det tredje, skal vi leve med Jesus som Herre, så trenger vi å leve som kristenfolk og som enkeltmenneske et liv i lyset. Jeg er sikker på at vi alle merker, vi har hatt et fantastisk vær de siste vekene. Vi merker hvordan energien kommer til oss gjennom lys og sol, døgnlengden, temperaturen. Og vi ser det, det er fascinerende å se hvordan alt blir vekk til liv i naturen. For lyset fører liv med seg. Lyset driver fotosyntesen. Livsprosessene, naturen blir forandret av den forandring som blir skapt av lyset og den varmen som lyset bringer. Det kan vi se hver vår. Det samme gjelder også for en kristen. Vi er kalt til å leve og vandre i lyset. Der skjer livsprosessene, der blir vi fornyet som kristne, der blir vi renset som kristne, der vekser en ny vår fram i vår liv som kristne. Og hva mener jeg med å leve i lyset? Jo, jeg mener å leve åpent og ærlig for Gud. Ikke skjule vår synd, men bekjenne den. Ikke holde fast på vår synd, men vende oss vekk ifra det. Og i 1. Johannes brev, kapittel 1, vers 7, så står det: «Dersom vi vandrer i lyset, liksom han er i lyset, da har vi fellesskap med hverandre, og blodet fra Jesus, hans son, renser oss for all synd.» Er ikke det et fantastisk løfte for hva som skjer når vi vil leve og vandre i lyset? Det skjer en kontinuerlig renselsesprosess. Hans sønns blod. Jesu blod renser oss ifra all synd. Vi blir til stadighet vasket rene når vi lever i lyset. Og så står det en annen frukt av å leve i lyset. Vi har fellesskap med hverandre. Det kristne fellesskapet kommer i funksjon. Temperaturen stiger. Tilliten vokser. Forsoning skjer. Det kristne fellesskapet blir virkelig en god plass å være. Når det er et fellesskap som er badet i lys, fordi vi vandrer i lyset. I enhver bedrift og enhver familie, så finnes det system for å rette avvik. I landbruket har vi til med noe som heter kvalitetssikringssystem. Vi har el-kontroll for å avdekke avvik i det elektriske anlegget for å forhindre brann. Og grunnen til at vi har sånne system for å håndtere avvik, det er for å begrense en skade, plukke opp en skade, forhindre en fremtidig skade. Og det er jo en erkjennelse av at i alle system og produksjoner og familier så er det slitasje. Deler blir utslitt, ledninger brenner sunt, mytra går løse. Så det er en kontinuerlig behov for å rette opp avvik for å forhindre ulykke, større tap senere. Og Gud har også gitt oss kristne et system for å rette opp avvik. Det finner vi blant annet i Ordspråk 28:13. Der står det: «Den som skjuler sine synder, går det ikke vel. Men den som bekjenner sine synder og vender seg fra dem, han finner barmhjertighet.» Altså Guds enkle system for en kristen til å rette avvik, altså til å håndtere synd. For det er jo en realitet for hvert menneske, hver kristen, med synde. Vi gjør ting som ikke skulle ha gjort. Og hva er Guds enkle metode for å rette disse avvikene? Jo, det er til å bekjenne og til å vende seg ifra dem. Altså syndene.
Tror vi fortsatt på dette verset? For dette verset sier, den som skjuler sine synder, går det ikke vel. Den sannhet som gjelder i all evighet. Den som vil skjule sin synd, det går ikke godt til slutt. Det går ikke godt. Men den som vil bekjenne og vende seg vekk, han finner på ny og på ny, gang på gang, barmhjertighet. Tilbake igjen til bil- og EU-kontroll. Det er jo av og til sånn, spesielt hvis vi har en gammel bil, så prøver vi igjen å oppsøke et verksted som ser litt stort på ting. For vi vil jo ha bilen i øynene, og det skal koste helst minst mulig. Jeg har vært på sånne verksted der de bruker litt gaffateip og litt sånne enkle løsninger, og så blir rekningen heller ikke store. Jeg sier ikke det rett, og jeg vet ikke om det er feil heller. Jeg er ikke god nok kompetanse, men her med en skranglekasse, så tenker vi gjerne, det hadde vært greit å få det vi gjør nå. Er det sånn vi tenker litt som kristne også? Tror vi at det går an å skjule noe for Gud? Oppsøker vi en taler eller en veileder som sier at, vet du hva, det går greit det der. Vi er ikke perfekte noen, om vi har en fordervet natur, så du skal ikke være urolig for det der som du gang på gang på gang bare gjør. Og bare, ikke gi det for mye fokus, bare lev videre. Er det sånn at når noe skulle være stramt og rettet på for å forhindre en fremtidig katastrofe, så går vi til autoritet eller taler eller søker noen som kan si at det er greit. Så i plassen for å bekjenne oss og bortforklare vi unnskylder meg, og i praksis skjuler vi. Men da gjelder det fortsatt som det gjelder i alle evighet. Det går ikke godt. Vi er kalt til å bekjenne og vende oss vekk. Et lite sånn eksempel til på dette. Når meg og Hege kjøpte gard ut forbi Klepp, da fulgte det blant annet med et stort gammelt heimahus. Hvis man rekna med alle rom og ganger, så var det 21 rom i det huset. Og det var mulig å ha 9 soverom. Og da sa jeg til Hege, da var det bare meg og Hege og en unge, da sa jeg, her er det muligheter, her kan vi lø på med unge. Og vi har løtt. Det er fantastisk å ha et stort hus, mange rom, mye muligheter. Men samtidig, for vi hadde jo rensket ut alt etter den forrige eier, så rom etter rom etter rom etter rom stod helt tomt. Og vi hadde jo ikke utgangspunktet brukt for alt. Men da var det veldig fristende hvis vi var bakpå litt en helg eller fikk overraskelsesbesøk, at vi bare samlet sammen litt ting, litt rot, og så hevde inn på et tomt rom, og så bare lukte døra, og hei, kom inn. Vet du hva, sånn kunne meg og Hege holdt på. Vi kunne samle oss sammen og så bare heve det inn. Og så er det helt utrolig hvordan du kan fylle opp et rom med rot, og du vil gni deg av, er alt dette mitt? Ja, faktisk. Og så kunne vi fylle opp rom etter rom. Når det var fullt, så bare lukte vi døra og sløkte lys. Og vet du hva, vi trenger ikke det rommet uansett. Vi har 19 andre, 18 andre. Hege lærer godt, for vi vet, det var faktisk litt sånn vi gjorde det. Og til slutt, for å være i dette bildet, så kunne meg og Hege funnet ut, vet du hva, vi lever bare på denne store yttergangen. For da er det så raskt, hvis vi skal ut på noe, så er det bare rett ut døra, så er vi ute. Og hvis andre skal besøke, så er det rett inn, så er det inne. Vet du hva, sånn kan det jo gå i ditt og mitt liv med Jesus, hvis det er rom, område, der vi stenger hans herredømme, hans vilje, hans ord, ute. For hvis det er rom vi stenger for Jesus, området, så er det et rom hvor vi samler rot. Et rom som blir lagt i mørket. Og synd og mørke har den natur og den kraft at det sprer seg. Så vær med i bildet. Rom etter rom kan bli lagt i mørket. Og til slutt så kan vi stå på den store, flotte yttergangen, så kan vi stå med palmegreinene våre, og så vifte til Jesus og sa, Jesus, du er Herren min, men du kan ikke komme inn, for alle rommet stengte. Og er det sånn vi prøver å leve med Jesus, er det ikke løye om det er mye oss å lide han i vårt kristenliv. Men det fantastiske med Jesus er at han vet at vi ikke har sjanse om å tømme og rydde huset selv. Men han trenger bare adgang. Jesus, kom inn. Jesus, tilgi meg. Og så sier Bibelen at Jesus kom for å sprenge lenker og sette fanger fri. Og Jesus er den samme i dag. Hvis,
Hvis Gud ved sitt ord og sin ånd nå minner deg om et rom du er stengt, som han mildt og tålmodig har kalt deg til å vende deg ifra, ta imot hans kall til omvendelse. Jesus, kom inn. For lyset er sterkere enn mørket. Der Jesus går inn, der lyset slipper til, der blir mørket rensket vekk. En kristen kan falle i synd, men en kristen kan ikke leve i synd. Det er en forskjell der. Nei, en kristen, han bekjenner sin synd til Jesus og vender seg vekk. En kristen kan havne i mørket, men en kristen kan ikke leve i mørket. For vi er lysets barn, vi skal bære lysets frukt, og vi tilhører lysets Herre. En kristen kan ikke skjule sin synd for Gud, for da går det ikke godt. Men en kristen bekjenner sin synd. Jesus er Herre. Og han er en myndig Herre. Han vet hva han vil. Men han er den beste Herre som noen av oss kan ha. Det er ingen som elsker deg sånn som Jesus. Det er ingen som kjenner deg sånn som Jesus. Det er ingen som er så tålmodig med deg og meg sånn som Jesus. Tenk, han visste alt om oss før han kalte oss. Og likevel så kalte han oss. Han visste om alle mine brister og feil og mangler, mine tilbøyeligheter, min delthet. Så likevel så kalte han meg, tilga meg, ga meg sin hellige ånd, la sine nådegaver ned i oss, og betrodde oss noe å forvalte. Jeg skal nå dele en personlig historie for mitt liv. Det kan godt være en del av dere har hørt dette før, men det får bare være. Når jeg var 21 år gammel, da fikk jeg et helt nytt møte med Jesus. Jeg hadde levt ungdomstiden min fra jeg var 13 år til jeg var 21. Jeg vil si det nå med ryggen til Gud. Jeg gjorde opprør imot mor og far. Tora og Lars, når jeg var 13 år gammel, de var søndagsskolelærer og yngresformann på Orre når jeg var 13 år, og de er det i dag. Jeg var lei, og Orre var lite og bygd, så jeg var lei av å være sønn til Tora og Lars, som alle trodde de visste alt om. Ja, det er Sølve, det er sønn til Tora. Da var det liksom ikke vits i å si noe, da skulle jeg bare være snill og grei og gjøre alt det rette. Så til slutt gjorde jeg opprør imot mor og far. Men opprøret mitt mot mor og far ble også et opprør imot Gud. Jeg trodde at friheten og det beste livet var frigjort ifra mor og fars autoritet og ifra Guds autoritet. Når jeg var 21 år gammel, så skulle jeg egentlig ha studert juss på Universitetet i Oslo. Men den sommeren, etter militæret, så forsvant hele lysten til å reise til Oslo. Jeg har sånn vage minne om at jeg var fortvilet, for jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. At jeg ba om det var en ordløs bønn til Gud, men det var bare som det var tog ifra meg. Og i plassen så ble det til at jeg bodde hjemme som mor og far og skulle studere historie i mellomfag som fjernstudent under Oslo. Den høsten så ble jeg invitert med på et alfakurs. Og der så jeg kveld etter kveld, sånn som dere sitter her i kveld, så fikk jeg høre sannheten fra Bibelen. Og jeg forstod at Jesus elsker meg. Jeg forstod at det han gjorde på korset, det var ikke bare for hele verden, men det var også for Sølve Salte. Og jeg forstod det at han lengta etter å få meg ned, tilbake igjen. Ikke for at han først og fremst skulle kjenne på meg for alt det galne jeg hadde gjort, men fordi han ville ha meg ned. Og så gikk det opp et nytt lys for meg. Og det var at Gud hadde en plan med livet mitt. At å være en kristen, det var ikke bare det å sitte stilt og prøve å oppføre meg og vente på himmelen, men det var til å leve med Jesus i dag. At han hadde et liv for meg, og at jeg skulle leve med han i dag. Og da begynte jeg å be Gud, hva vil du med livet mitt? Ikke av tvang, men det var det jeg ville. Hva vil du, Jesus? Og samtidig med dette så holdt jeg på å kjøpe en stor gard ut forbi Podlest, på Grødaland.
Og da ba jeg, Gud, har du noe annet, så må du stoppe meg. Og selv om jeg hadde det høyeste bud inne på den garen, så fikk jeg han ikke. Og da tenkte jeg, nei vel, da betyr det for meg at jeg må si nei til å bli bonde når jeg skal følge Jesus. Og jeg hadde lyst til å fortelle andre om Jesus, og jeg tenkte jeg trenger mer kunnskap. Så jeg tok kristendom grunnfag, og grunnfaget ble det hele teologi- og prestestudiet. Og for den fasen av livet så tenkte jeg at Jesus kaller meg til kristen heltidstjeneste, som prest eller misjonær eller emissær. Prest ble jeg. Etter cirka 3 år som prest så begynte noe nytt merkelig å skje. Når jeg hadde Bibel og bønnestunde, og var stille og alene sammen med Jesus, så begynte en ny tanke å komme til meg. Og tanken var, Sølve, tida er inne for å bli bonde. Jeg vågte jo ikke tro på det, for det var jo en gammel fristelse, eller en gammel drøm som jeg hadde gitt avkall på, men den kom igjen og igjen. Sølve, tida er inne. Men jeg vågte ikke tro på det. Så var det flere ting som skjedde. Blant annet så var det en kamerat som bar for meg. Uten jeg hadde sagt noe, så når han hadde bitt for meg, så sa han, Sølve, når jeg ber for deg, så tenker jeg bare på hans vold. Da begynte hjertet mitt å dunke litt. For jeg vet ikke om dere kjenner til hans vold, men for meg så var han et forbilde på en bonde som brant for Jesus og var forkynner. Så begynte jeg, kan det virkelig være Jesus, sier Sølve, tida inne? Du skal få bli en hans vold, du skal få bli en bonde som brenner for meg og forkynner. Men jeg vågte fortsatt ikke tro på det. Men noen dager senere så leste jeg i Bibelen i Markus evangeliet, kapittel 10. Der sier Jesus, den som gir avkall på hus og ågra, så har han også andre eksempler nevne, for mitt navns skyld og for evangeliet, han skal få i den nåværende verden hus og ågra, men også forfølgelse, og i den kommende verden evigt liv. Vet du, det verset bare har vært levende og traff meg. Hva får du hvis du setter et hus på en åger? Du får en bondegård. Hvem skulle få det? Han som for mitt navn skylder for evangeliet, hadde vært villig til å gi avkall på det. Tid skulle han få det? I den nåværende verden, i dette liv, og i den kommende verden, evigt liv. Kunne det bli bedre, bonde i dette liv, og en evighet i vente? Vet du hva? Det verset, det bare skapte tro i meg på at, jo, det Jesus sier, Sølve, tid og inne. Du var villig å gi avkall og legge ned bondedrømmen. Nå gir jeg han deg tilbake. Da begynte jo også litt problemer. Meg og Hege, vi var nygifte. Hun er byjenta. Vi hadde akkurat bygd oss funkeshus i Sandnes. Og der så nok Hege for seg at vi skulle bli gamle og hadde liksom alt på stell. Og jeg husker det, når jeg tror det må være den verste kvelden og dagen i ekteskapet så langt, når jeg fortalte at jeg trodde jeg skulle bli bonde. Vi så det i hver vår ende av en diger. Han føltes enormt diger. Triseder, skinnsofa, Hege, grein. Og så sa hun det, jeg gifta meg med en prest. Ja, det var jo sant det. Skal du bli bonde, så får du finne deg en bondekone. Jeg sa sikkert mye dumt, jeg syntes det var vanskelig. Men jeg sa jo det, med mindre du også vil dette, så er ikke dette aktuelt. Vi snakket ikke så mye mer om det. Det gikk cirka 2 uker. Så fikk jeg en dag en tekstmelding fra Hege, der det sto, «Jeg vil bygge meg en gård med en hage utenfor, prikk, prikk, din Hege.» Og da sa Hege sa, det var helt merkelig, for det var når hun kjørte på vei hjemme fra jobb, så sier hun det var akkurat noe løsne i tankene. Hvorfor skal jeg pinnhalle på dette huset? Og det er bare et lite tips til oss, men av det er det lurt å overlade kvinnene våre til Herren, så kan han stelle med dem. Da var vi ganske enkle. Vi tror at Gud har en gar for oss. Og vi har lyst til å finne den garen. Og vi var sammen om det. Men da sette vi opp noen ønsker. For Heges del var det nærmest krav. Hun hadde 3 ting. Ikke lenger sør enn Klepp. For Bryne, Nærbø, Varhaug og Vigrestad, og det som verre var, det var for langt sør. Du er på Nærbø nå. Det andre ønskekravet til Hege, det var at det ikke skulle være mer enn 15 minutter ifra kvadrat. For hun hadde en innebygd svakhet for handel, detaljhandel. Og det tredje ønsket var at ifra tunet så skulle det være mulig å se byggefelt eller lys, for hun syntes det var skummelt hvis det var på et øde
strekk på landet, det var bare et mørkt hål på kveldene. Jeg hadde en guttedrøm om at det skulle være på et høydedrag, så jeg kunne se sjøen og tankbåtene i sjøen. Så vi begynte med dette som ledetråd, og leide etter sentrale høydedrag på Jæren, ikke lenger sør enn Klepp. Der vi også måtte være på kveldstid, der vi så lys på kveldstid. Og vi var sikkert rundt på 100 gardsveier. Jeg kan ikke forklare det rasjonelt, men jeg ser på notatene mine fra den tiden, så jeg bare sett kryss over bordet, et kryss over området etter området vi krysset meg ut, og til slutt så konsentrerte vi oss om høydedrag rundt Klepp. Og en dag så viser jeg Hege den garen der vi nå bor, med daue bilen i veikanten, med bær, og så får begge bare en sånn fred, det er her. Det var ikke noe sånn tilsalgsskilt eller noe sånt, men vi fikk bare, det er her. Så da er jeg ganske frimodig, jeg går og ringer på døra hos bonden, sier hvem jeg er, og at jeg er på jakt etter gar, om denne var til salgs eller forpakning. Nei, sier bonden, men han trong en avløser, så det kunne jeg få lov å være. Så vi opprettet en avtale om at jeg skulle være avløser. Rektig nok spurte han meg aldri om noe oppdrag, men vi hadde liksom den forbindelsen. Jeg skulle være avløser. Og da tenkte jeg at kanskje jeg, sånn som Jakob i det gamle testament, måtte være dreng en stund før det ordnet seg. Heldigvis slapp jeg det med to kone. Jeg sa opp jobben som prest. 15. mars 2005. Folk spurte meg, hva skal du nå? Jeg skal bli bonde. Ja, hvor da henne? Det kan jeg ikke si noe om, men vi tror at noe skal ordne seg. Oppsigelsestid var frem til 1. august, og meg og Hege med var enige om at vi skulle bare be Gud om å åpne en vei til denne garen. For hvis vi hadde forstandet han rett, så ville han ta seg av dette. Vi skulle ikke prøve med å spisse albuer og grave til oss noe gar, men han skulle åpne en vei, og vi ba om at dette skulle være en god ting for bonden. Og en dag vi ber om dette, så får Hege et sånt indre bilde. Det er jo sånn som Bibelen sier, blant annet i apostelgjerningene og Joel, at det, i de siste tider skal de gamle drømme, og de unge skal se syne. Hege ser i dette bildet at bonden står midt i gardsrom, rett ned av låvebrunnen, med åpne armer og ønsker oss velkommen, og at han peker ut og viser alle kjelvene på garden, og tar oss inn i det ene huset og viser oss alle rommet. Og vi tenker, ok, hvis dette er Gud, så må vi handle på det. Så vi setter oss litt sånn nervøs nå, ber han i bilen og kjører opp til garden. Og ganske riktig, når vi triller inn i gardsrommet, så står bonden midt ned av låvebrunnen. Og når jeg går ut for å snakke med han, så får jeg sånn frysning av bryggen, for da sier han, Sølve, du må huske på sånn og sånn den dagen dere skal bo her. Da hadde han begynt å tenke at vi skulle få bo der en dag. Og så peker han ut og viser oss alle markene som tilhører garden, og tar oss inn i det ene huset og viser oss alle rommene. Og for meg og Hege så var dette en enorm bekreftelse på Gud har kontroll. Vi skal vente, og vi var frimodige, vi takte for garden vi skulle få. Men tiden gikk. Vegene gikk, det gikk noen måneder, og folk rundt oss begynte å bli bekymret. Jeg hadde blant annet en mor og en far, som jeg er veldig glad i, som var veldig bekymret for meg. For de hadde en gjeve sønn som var prest, og nå var han i ferd med å bli en svermer på gardsjakt. Og far, jeg husker far sa, hvor er dette luftslottet ditt? Hvor er denne garen? Men jeg hadde ikke noe gar å vise til. Så vi kjente på presset. Så Hege sier til meg, og sommeren kom, Hege sier til meg, nå må vi be noen dristige bønner. Ja, det var jeg enig om, jeg måtte. Så vi ble enige om at vi skulle be Gud om et gjennombrudd når det gjaldt garen. Og dette var på en onsdag, vi ble enige om det. Og i helga hadde vi allerede en del planer, så vi ble enige om et gjennombrudd på mandagen over helga. Og mens vi ber for dette, så får Hege igjen et sånt indre bilde, hvor hun ser meg, bonden, en tredje person, at vi sitter på et bord, og så signerer vi på noen papir. Og når hun deler det, så sier jeg bare, yes, det er kjøpskontrakten. Jeg reiser på mandags føremiddag med hjertet i hendene opp til bonden, for det går an å ta opp riktig feil. Vi skal være såpass ydmyk og forsiktige. Det går an å bli overstyrt av dine egne ønsker. Jeg var veldig spent. Men jeg reiser, og jeg ringer på eller banker på. Og det fantastiske for oss er at bonden selv foreslår at vi skal kontakte Martin Svebestad på
Klepp regnskapslag for å sette opp en kjøpskontrakt. Det var hans regnskapsfører. Og cirka en vega senere har vi fått kjøpe den garen. Og jeg husker regnskapsføren sa til bonden, men hvis du legger den ut på Finn, så kan du gjerne få mer. Jeg skal selge det sølve. Hvis du slakter garen og selger jorda for seg, så kan du få mer. Jeg skal selge det sølve. Så for meg og Hege så er dette en veldig konkret historie og erfaring av at Gud leder. At han hadde en helt konkret vei for oss til Klepp. Og det er ingen problem for himmelens og jordens herre å legge en liten littlefinger, for å bruke det bildet, på en liten gard på Jæren og lede en liten familie til den garden, hvis han vil. Jeg forteller ikke denne historien for å si at alle som vil følge Jesus skal bli bønne. Men det var Guds vei for meg og oss. Og jeg sier ikke heller at det til å være Guds plan er alltid det som fører til et lett liv i framgang og glede. Det er jo motstand og lidelse, tap og kamp forbundet med å følge Jesus. Men å være i hans plan og vilje er alltid det beste for en kristen. At vi, og det sitter så langt inne for oss så mange ganger, er villige til å legge ned våre egne planer. Tanker, drømmer, spør, Herre, hva vil du med mitt liv? Så er det jo da vi finner livet, når vi vil legge vårt eget ned for han. Hva hus er det du holder på å bygge? Hva hus er det du bygger på? Hvilken av disse to husbyggerne passer best som beskrivelse for ditt liv? Hvis det er bibelvers som vi nå sammen sitter på og kaster lys over livet ditt, og du innser at det er rom, område i livet som er stengt for Jesus, så er det ikke nok å nikke med seg selv og si det var en interessant tale. Husk hva Jesus sa. Hvorfor kaller dere meg Herre, Herre? Og så gjør dere ikke det jeg sier. Jeg tror at det her kampen står i ditt og mitt liv. Gud ønsker å åpenbare mer av sin kraft og sin herlighet i Norge. Men han vil gjøre det gjennom sitt folk. Et folk som lever i ordet og som vandrer med Jesus som Herre. Vi trenger ikke først og fremst mer kurs og konferanser og kompetanse for å vandre i Guds kraft. Nei, Gud trenger å få mer av oss, av våre liv, for at det skal bli mer av han i våre kristenliv. Gud ønsker å rense sitt folk i Norge. Det er en rest som enda lever i tro på Jesus. Og det er den samme historien som vi leser i Det gamle testamentet, som blir fortalt igjen og igjen. Guds folk faller ifra. Guds folk forkaster Guds herredømme. Guds ord blir glemt. Guds bud blir glemt. Blir sett til sies. Og Gud kaller til omvendelse. Og når hans folk er villige til å ydmyke seg, bekjenne sin synd og vende seg vekk ifra den, da åpenbarer Herren på ny sin kraft, sin herlighet og sin trofaste kjærlighet. Bibelen sier at en dag så skal hvert kne bøye seg og bekjenne at Jesus er Herre. Verden, nasjonene, et hvert menneske som har levd i under alle tider, vil en dag falle på kne og bekjenne at Jesus er Herre. Når Jesus kommer i full herlighet, så kan vi tenke oss at glansen og kraften av hans herlighet, den autoritet og makt han utstråler som Herre, den blir som tyngdekraften i hver kne kollapser og bekjenner og erkjenner at Jesus er Herre. Men vi har som folk et kall til å bøye våre kne før den dagen. Ikke bare til å bøye våre kne, men legge våre liv ned for han som Herre. Jeg er overbevist om at iranerne var inne på et sentralt punkt. Jeg tror at vi som kristenfolk i Norge trenger å vende tilbake igjen til et liv under Jesu herredømme. Jeg kjenner det i hvert fall for min egen del.
Og det er ikke en engangshendelse, men det, vil jeg si, det er en livsprosess det også. Og jeg hadde lyst, hvis alle nå vil reise seg, så jeg har lyst til å invitere dere til å bli med meg nå. Vi gjør det sjelden, men vi vet at den dagen kommer hvor hver kne skal bøye seg og bekjenne at Jesus er Herre, men jeg inviterer dere nå, bli med meg, og så la oss bøye oss nå som en symbolhandling og en bekjennelse av at vi vil underlegge oss Jesu herredømme. Og vi vil også som kristenfolk be Gud tilgi oss at vi på så mange områder har gått våre egne veier. Så la oss bøye oss for Jesus som Herre. Jesus, jeg ber om at du må tilgi meg og tilgi oss at vi på så mange områder har valgt vår egen vei foran din vei, vår egne ord foran ditt ord, vår egne vilje foran din vilje. Og Herre, jeg erkjenner, og vi erkjenner at vi ikke i egen kraft kan frigjøre oss fra den makt som synd og verden har fått over vår liv. Men vi ber om at du for ditt store navns skyld vil vende ditt folks hjerte, våre hjerte, tilbake igjen til deg. At du vil rense våre hjerte. At du vil fylle våre hjerte med en hellig ild og en brennende kjærlighet. Så vi kan være et villig folk som villig mønstrer opp den dagen du mønstrer den her. Som villig går til det arbeid, den tjeneste du kaller den enkelte til. Jeg ber her om at du igjen skal la oss være et klart lys. Og ha saltets kraft. Så vi kan påvirke våre omgivelser. Så vi kan være det lys og det saltet du har sendt oss til verden for å være. Herre, må du tilgi oss, må du rense oss, og må du reise oss. I Jesu navn. Amen.